Anders Grønsøen, Kasper Sandstrøm, Region Europe, 16.1. Kom igjen! 20 kilo barbell. Here. 25 pounds weights. Same on both sides. Measurements. White tape at 150, 49, 50. Helt igjen til vennen din. Helt igjen. Ja. Starting at white line. Over here. Andre vennen din er på her. Den skal opp der du slapp. Sånn, ja. Another 150. Third 150. Fourth 150, and then the last one. Final for 750 total. Så slipper du ikke stressa med den. Hvis du har Christer. Ja, men på skåskiktet ditt. Klokka så har du cirka 10 min. Ja, sånn ja. Det kan jeg. Da er klokka. Thank you.
Thank you.
Hvor er det? Ja. Opp opp. Come on, Andros! Yeah.
Kom igjen!
Skal jeg stoppe kameraet?